Fucus vesiculosus er også kjent som blæretang. Blæretang er en brunalge som vokser langs hele norske kysten. Han er parvis av blære på hver sin side av midtribba, og midtribbe er den midtre delen av blæretangen. Han vokser i strandsona i saltvann, men tåler lavt saltinnhold i vannet. Han befinner seg mest i steinete områder i øvre halvdel av fjæra. Han blir alltid fra 30 cm til 2 meter høy, og denne tangen er også spiselig. Dette her er da fingertare. Det er en organisme som tilhører brunalga. De kan bli opp til 2-3 meter lang, og de vokser omkring hele lavvannslinjen langs hele norske kysten. De er festet til fjellet med et forgrenet hefteorgan, og stilken til fingertaren er lang, glatt og noe bøyelig. Fingertaren er flerårig og har en form for åringer, og det er da den bladaktige delen som vokser. Den beste sankeperioden det er vår og tidlig sommer. En av de mest kjente artene vi har i Norge er sukkertaren. Den vokser ofte sammen i store områder. Den er veldig fin å bruke i matlaging, da den er litt søt og er god i smak. Hvis du skyller den i ferskvann, så produserer den mye slim, som kan være et fint bindemiddel i for eksempel knekkebrød, og er veldig bra for kroppen. Den kan bli opp til 4 meter lang og 10-75 cm brei. Den vokser gjennom hele kysten, fra mye sjø og mye bølge til inni fjordene med lite bølge og lite vind. Den vokser både på fjell, stein og skjell, og du finner den fra lavlandet helt til 30 meter dypt. Det å bruke tang og tare i mat er både sunt og bærekraftig. Bruker du det, er du med på å oppfylle FNs bærekraftmål. Det finnes mange forskjellige typer å behandle det på. Man kan koke det, steige det, sylte det, bake det og til og med bruke det som gjødsel i hagen. Tang og tare er sunt siden det inneholder lite fett og mye vitaminer og mineraler. Tang og tare kan produseres i store mengder på et lite areal av havoverflater. Tang og tare er en veldig næringsrik mat som kommer til å bli en bra næringsressurs fremover i tida. Vi spiser tare fordi det blir en del av fremtiden vår. Tare er sunt, og 6 gram tørket tare tilsvarer 6 hele frukt eller 600 gram grønnsaker. Tare er også bærekraftig og økonomisk.